Hei alle sammen. Ettervirkninger ifra en narsissist kan være langvarig. Faktisk så kan det vare livet ut. I denne videoen så har jeg tenkt å fortelle om hva som egentlig skjer, og noen tips på hvordan i hvert fall jeg gjorde at jeg fikk det litt lettere når jeg skal møte nye folk. Det som egentlig skjer da, og det som man vanligvis prater om, det er triggeren. Og det er egentlig så simpelt som det at du som nettopp har møtt meg kan si eller gjøre noe som minner meg om noe negativt som jeg har opplevd med mitt tidligere forhold. Og da utløste jeg en trigger. Altså det som egentlig skjer med meg, det er at jeg utløste en fight, flight, freeze mode. Og er du virkelig uheldig, og det virkelig er skikkelig kraftig, så går du inn i det som, jeg tror til og med det, de kaller det på fagspråket, at du går liksom utenfor toleransevinduet. Altså, det er at du blir så trigget at du ikke hører på noe fornuft. Du egentlig basically bare babler. Og du ser, altså det er på så gærent at du ser da spøkelser på høylyst tak. Og jeg vet, det er personer jeg har pratet med som har fortalt til meg det, at å helse på dem kan du ikke gjøre med et sånt så simpelt som et håndtrykk. Så enkelt kan det faktisk være. Det at du kanskje vil si ordet kake, hvis jeg har hatt en negativ opplevelse med kake, så kan det at du sier at si ordet kake kan gjøre at jeg får panikk. Og det er fordi at du har kanskje en negativ erfaring med det. Eller ord eller andre handlinger. Og det kan faktisk være hva som helst. Så hvordan løste man dette her? Altså, i mitt tilfelle så velger jeg faktisk å være ganske ærlig og åpen om akkurat de her tingene når jeg møter en ny partner, en ny venn, etc. som jeg stoler på. At jeg forteller, dette her har jeg opplevd sånn og sånn og sånn og sånn. Men her er kluet. For meg så forteller jeg det ikke det for at det som er kanskje antageligvis er veldig vanlig, det er at man forteller om det for at den motparten ikke skal gjøre de samme tingene, så at jeg ikke får trigger og får panikk. Det er ikke det jeg velger å gjøre. Jeg gjør noe som heter eksponeringsterapi. Og det jeg gjør, jeg forteller om at her har jeg en trigger. Men du skal vær så god bare gjøre det, for det første så er det noe som ligger i min fortid. Det er faktisk noe som min eks kanskje gjorde, eller jeg har opplevd noe annet. Og dette høres veldig likt ut som PTSD. Men det som er at jeg mener og jeg tror, og min erfaring viser jo at på meg så har det faktisk fungert. Det er at når jeg merker at du trigger meg, så sier jeg kanskje ifra i ettertid, her var det en trigger. Eller at jeg sier det der og da. Men jeg prøver å holde ut lengst mulig. For det første så er det faktisk sånn at du er ikke min eks. Blir ikke det da litt urettferdig at jeg skal forhindre at du skal gjøre noe på grunn av min eks? Jeg skal jo komme videre i livet. Som regel så mener du, selv om du sier ordet kake, så mener du ikke noe ondt med det. Selv om kanskje min eks mente noe, absolutt noe ondt med det, så betyr det ikke det at du mener akkurat det samme og har akkurat den samme tankegangen. En annen ting som gjør dette her ganske interessant, det er det at jeg har merket hvertfall at når jeg eksponerer meg for det, så opplever jeg plutselig at, hei, dette her var jo ikke noe farlig. Jeg overlevde. For det er jo det som er fight, flight, freeze. Det er faktisk en helt naturlig reaksjon på at det, her er det noe farlig. Skal jeg slåss? Eller skal jeg faktisk rømme? Det er fight, flight. Freeze, det er at du stivner til. Og det er millisekunder det skjer. Og så begynner du å vurdere. Når du har denne her reaksjonen, så er det utrolig mye adrenalin i kroppen. Det er utrolig mye som skjer i hodet ditt. Pluss at det bruker veldig mye oksygen, som gjør at du faktisk ikke klarer å tenke helt logisk. Fordi at du er redd. Helt naturlig reaksjon. Og dette her har vi hatt helt siden vi var ape.
når det kom en tiger løpende, de som faktisk hadde vett nok til enten å slåss med tigeren eller å løpe ifra den, overlevde. Derfor har vi det. Problemet er det at det du har opplevd, sett igjen i kroppen din. You must let it go. Men det er jo selvfølgelig forskjellige måter å gjøre det på. Min måte å gjøre det på er faktisk å eksponere meg for det. Og så får jeg erfare, jeg får en ny erfaring, og litt sånn, start med blanke ark. Det er en ny person. Ok? Jeg vet, jeg håper, kanskje er det mer korrekt å si, jeg håper at du ikke skal drepe meg. Til nå så står jeg her, så jeg har jo ikke dødd. Så det må jo være noe positivt i det. Samtidig så er det sånn at jeg gir folk en ny sjanse. Men man må være litt vågal, man må tørre å prøve. Så det er jo min måte jeg gjør det på. En annen ting er jo det at du må jo også være klar over det at dette her er jo faktisk noe som er en helt naturlig reaksjon. Motparten må faktisk være også veldig tålmodig. Vedkommende må forstå hva er det som egentlig foregår med meg, eller med deg, hvis det er du som har det. Og så gjelder det å prøve å ikke trigge de verste tingene først. Begynn litt etter litt etter litt. Dette her er mine tips, og for å si det sånn, hvis du har lyst til å prøve det, så tror jeg nok det at du er vel kanskje, du må kjenne selv hvor er det, hvor mye og hvor lite og sånne her ting. Ellers kan du jo faktisk frykte for at det går kanskje litt gærent. Men det, jeg sier det sånn, dette er sånn jeg har valgt å gjøre det. Hvis du har virkelig er plaget, så anbefaler jeg heller at du oppsøker en psykolog og snakker om disse her tingene, om eksponeringsterapi. For eksempel det at jeg lager video. Jeg møter jo narsissister dagen lang. Det er ikke til å unngå. Det kan være litt skummelt, men til nå så har jeg nå overlevd. Og det er jo det som egentlig er poenget. Å kjenne på det. Nei, dette her var jo ikke så farlig. Det var ikke så skummelt. Samtidig så er det jo det at når du får denne her tryggheten i deg selv, så blir du faktisk du sterkere. Kanskje en gang i fremtiden så kan du faktisk du tenker at, oi, tenk at jeg virkelig reagerte på det. Dette her er jo egentlig, høres ganske simpelt ut, men jeg kan love deg at det er lang vei dit. Og du må nok eksponeres og tørre å prøve å bli redd. Men jeg kan jo orientere deg det, hvis motparten er faktisk snill og hyggelig, så er det antageligvis ikke så farlig som sånn kroppen din vil si at den er. Så du spiller deg selv et puss. Noe annet da er jo det at man blir høysensitiv på ganske mye rart. Man blir veldig mistenksom på folk. Hva er det du mener med det? Det og det og det og det. Og det er også en helt naturlig reaksjon. For det som egentlig er poenget her, det er at du reagerer sånn for at du ikke vil bli opplevd det samme en gang til. Og dette gjør jo også det at veldig mange som har opplevd narsissister velger å ta avstand fra folk. De vil ikke la folk slippe seg inn på dem. For de vil ikke oppleve det samme en gang til. Problemet er jo det med sånn taktikk, så vil jo faktisk mange oppleve å møste veldig mange bra folk rundt seg. Dette her er jo helt naturlig reaksjon. Så derfor gjelder det for de som faktisk er rundt dem, at de er forferdelig tålmodige. Det er en skade. Og noen kan kanskje tro at basert på deres reaksjoner, så er det faktisk en narsissist de har med å gjøre. Men det er det ikke. De er faktisk bare redd. En narsissist er sånn 24-7. Men du kan også oppleve folk som har opplevd dette her, også til å faktisk virke litt narsissistisk med det å være kontrollfrik. Men det er bare fordi at de ønsker faktisk å være trygg. Skjønner du? Det er litt mer komplisert enn bare det at du er narsissist. For det kan være at de oppfører seg narsissistisk. Men det kan faktisk også være det at de har opplevd noe som er så traumatiserende at de prøver å beskytte seg mot noe som har vært før. Det er ikke så simpelt å bare sette en diagnose og si at du er narsissist. Ting skjer av en grunn. Og som jeg bruker å si, hvis du har en bad feeling about this, step back og tenk deg litt om. Men sannsynligvis så er det ikke så farlig som du tror. Du har bare en reaksjon. Tusen hjertelig takk for meg.